tusen takk! Og da må sørre med noen som har stått og hørt på her nå, og da må vi nesten spørre sjefen selv. Maria Høgetveit Berg, det gjorde godt på en slik dag å høre godt resultat av samarbeid og samhold. Ja, veldig moro. Akkurat slik skal det være på en dag som i dag. Alle spiller på lag. Og det var veldig moro. Det var jo faktisk ganske fint også. Jeg synes jeg hørte det som vi finner bort i der i plass. Ja, nei, jeg hørte den ikke det. Bare for å oppsummere festivalen så langt, kan du si noen ord om hvordan du har opplevd landsfestivalen i år? Veldig positivt. Det har vært så trivelig å samarbeide med alle likene som har hatt noe med det, og som har vært involvert. Det har vært så avslappet, det har vært så vennlige å trekke imot alle spørsmål og alle klager den samme trivelige tonen. Og det er så viktig, for vi vet jo det at når du skal lage et så stort arrangement, det går ikke på skinnet hele tiden. Det kan nesten ikke, det er nesten umenneskelig om du skulle gjøre det. Jeg har ikke noe spesielt å si om noe som ikke har gikk på skinnet, men det er småting, og noen vil ha det slik, og noen vil ha det slik. Og vi må kaste sol og vind, og solen har jo ikke vært så veldig mye fremme. Men nå, ute, så er det fint. Musikalsk, kan vi si noe om det? Ja, veldig bra. Veldig bra musikalsk, og det er jo folkemusikken i dag. Det er jo fantastisk, hvis jeg tenker tilbake på mine barneår.